alle sammen, og velkommen til en ny video. ASMR-video for å være eksakt. Så i dag så skal jeg basically bare teppe på litt forskjellige ting, snakke litt med dere, og ja, bare egentlig en helt casual, vanlig ASMR-video med ingen spising og sånne ting, så yes, da kan vi egentlig bare sette i gang. Så jeg prøvde en ny leppekombo i dag. Altså, jeg pleier ikke å være så veldig fancy med hvordan jeg gjør leppene mine. Men i dag så gikk jeg for en litt dark nude leppefarge. Så Dolce K av Kylie sin lip liner. Og liner rundt. Ikke å bruke lip liner, for jeg er ganske lat. Så der er den. Og så tok jeg MAC sin leppestift i fargen Myth, og tok den i sentrum. Som skjer fremover. Og det er, jeg har jo fortalt dere litt, men jeg skal begynne på skole til høsten. Yes, jeg skal ta påbyggsfagene. Det er 4 fag for meg som har fagbrev, så da trenger jeg bare 4 fag. Så det er veldig greit, men det har blitt tøft, for jeg har ikke gått på skole på 5 år. Jeg har ikke, altså, alt er datt ut, jeg husker ingenting av skolen. Så det blir skikkelig tøft, i hvert fall med norsk og matte, da tror jeg det blir det verste. Så jeg skal ha norsk, matte, naturfag og historie. 4 fag, og det er norsken som er tyngst, for da har du norsk, skriftlig og muntlig. Så jeg skal jo ha eksamen i alle fagene. Det er på grunn av det er privatskole det jeg skal gå på. Grunnen til at jeg har tatt privatskole er egentlig litt fordi at jeg vet folk som har gått der, så synes det er bra. Det er veldig eksamensrettet undervisning. Og så har jeg ikke så veldig lyst til å gå på vanlig videregående skole igjen med 18 år.
kjenner jeg ingen der, og det blir sånn skummelt å gå alene, men det blir skummelt å gå alene på privatskole uansett, så nei, det blir veldig, veldig rart. Jeg håper klassen som jeg skal gå i er greie og snille, som de helt sikkert er. Det bare jeg ser veldig pinglete og redd på sånne ting. Men det er en liten update fra meg. En sånn bryns gelé-lignende greie som skal holde på bryna dine i noen dager, og det funker faktisk veldig bra. Jeg synes kanskje han er litt grann mørk for meg, eller ja, men jeg skal prøve han igjen. Men jeg liker ikke applikatoren, så jeg må liksom ta en egen pensel. Men resultatet var veldig, veldig greit for deg som ikke liker eller gidder å tegne inn bryna dine hver dag. Så er Wonderbrow ganske grei, for da trenger du bare å fylle de inn en gang. Og så kan de tåle vatten, og de tåler liksom at du tar på de sånn som det er liksom. Det er på en måte tatuering. Tatueringsvar i 3 dager kanskje, hvis det ikke lenger. Spørs litt hvor forsiktig du er, men ja, veldig god.
Jacqueline Hill fått det andre ballettet sitt, nummer to, med Morphe. Dette her er jo det første, og det er veldig, veldig bra. Jeg har så sjukt lyst til å kjøpe det andre også, men jeg vil jo spare penger, liksom. Men jeg får se hvor fargene der så så fin ut. Det var masse sånn rosa. Rosafarger og lilla og neon. Veldig fine. Ok, du avslutter denne ASMR-videoen her i. Jeg skal lage en ASMR roleplay, men jeg er så dårlig på det. Og så skal vi prøve å ha de der crunchy greier som jeg prøvde på siste gang. Crunchy bær og sånn. Og ja, litt sånne ting. Så vi får se hva som finnes til ASMR-videoen. Men det var mange som sa at jeg bare kunne snakke og teppe litt, så jeg håper det var greit. Men hvis du har tips, så blir jeg alltid glad. Leave a comment. Jeg har vært veldig dårlig på dagens shoutout i det siste. Jeg skal bli bedre på